Jeg befinner meg nå på Holmlia, en stor drabantby med et internasjonalt miljø, og spørsmålet er det noe å titte på her? Det bare en måte å finne ut det på. Her bor jo folk på alle kanter, så det bare å hive seg ut I det. Så jeg ettersom bare ringer på oss alle sammen, ja, så får vi bare se om det noe som måte. Det blir spennende å se hvem det var som lukket opp, da. Hallo? Det du som ringer på? Ja, Jon Almås. Hei, jeg kjenner deg. Ja. Hva ni? Nei, men hei, Sam. Hei. Hei, hei. Beklager å forstyrre. Ja, god dag. Jeg kommer fra fjernsynet. Jeg lurer på om dere kunne vært interessert I litt praktisk info. Ja. At jeg bare kikker litt hvordan dere har det, om det noe som kunne vært optimalisert. Det greit? Ja. Yep. Kom inn. Ja, men her det I full gang. Ja. Hvem det som sjefen I gangen? Ja. Det du som bestemmer? Ja. Hva det der for noe? Det ryggeklokka. Den henger bare ned sånn? Ja, det skulle jeg komme og fikse det, og men vi venter på han. Det jeg som pleier å gjøre sånn ting, men det du som pleier å gjøre det? Fikse alt, men det klarer jeg ikke. Nei, jeg må dessverre gi en liten minus. Minus. Okay. Minus på den. Mm. Ok. Hva det for noe? Ja, det vi har en ny, vi har kjøpt en ny, men det har ikke montert. Ikke den heller? Montert? Nei. Hva det? Det har jeg kjøpt, men jeg har ikke tid å fikse det. Skal du skru fast det? Det skal jeg gjøre, det lett. Ja, det kan du skru, men, kan men Faith må skru på ja, alle de. Ja, må gjøre det som som mer komplisert. Ikke sant? Ok. Her en centimeter. Ja. Men her? Du. Det tre. Tre? Ok. Ser du at den har falt ut av sporet sitt? Skrubbe, ja. Hadde du hatt et skrutrekker nå, Friday, så kunne du jo ordnet dette her. Ja, det kunne jeg, men det latt. Du latt? Ja. Sånn? Ja. Da sklir en smooth. Ja. Takk for hjelpen. Takk. Hæ, det ikke bare. Nei. Og så har dere samlet noen ting ut på her. Ja, for det skal kastes. Vi venter på container. Den trimsyklen, skal du kaste den? Nei, nei, nei. Det skal jeg ha. Han har pause nå. Ja. Og hva skjer da når du ikke bruker den? Så går jeg på tur. Så det hva skjer? Hva det svar spørsmål? Ingenting som skjer. Sånn? Det ingen kapital. Jeg så en liten ting nå som jeg ble veldig glad for. Ja. Det stativ til fjernkontrollen? Ja, sånn. Fantastisk, det har jeg aldri sett før. Hvis jeg sier alt I boks. Ikke sant? Ja. Nydelig. Mm. Den får du pluss for. Ja. Dette ser ut som et hotellrom, det. Ja. Hvem den sin? Vi deler. Dere deler? Så når det morgen, du står opp, du tar på slåbrokken, så legger jeg på sofaen, og så har du den. Den der. Det ser jo ut som en leopard med liksom leopardbabyene her. Men han pleier ikke å komme til stua med det. Ok. Ja, han kjapt på med klær. Ok. Hvem av oss tror du raskest til å ta på buksa? Kanskje jeg, vet ikke. Tror du raskere enn meg? Ja. Kanskje det. Hvem tror du vinner Fate? Jeg vet ikke. Ja, han kjapp? Han det. Klar, ferdig, go! Pappa! Hani, har du gjort? Kom igjen da, han ferdig! Du vant. Jeg klarer ikke å konsentrere meg. Nei, ikke sant? Det det du må levere under press. Ok, Faith og Friday og resten av familien, det har vært hyggelig å være her. En del ting som du må ordne når du får skrutrekker, men ellers strålende. Så takk for meg. Takk for meg. Tusen takk, ha det. Verden full av diskusjoner.